Hei, og velkommen til denne samtalen som skal handle om musikkbransjen. Mitt navn er Vegard Moberg, jeg er leder i Brak, som er musikkontor for Vestland. Musikkbransjen har gått gjennom veldig store endringer de siste årene. Så kom covid-19 og trakk bunn ut av den forretningsmodellen som hadde etablert seg, der artistene har størstedelen av inntekten sin på live-virksomhet. Vi skal snakke om litt andre ting enn det som er relatert til covid-19. Vi skal snakke om generelle endringer i musikkbransjen, også muligheter i musikkbransjen. Med meg i dag så har jeg fått tre flotte eksemplarer fra musikkbransjen i Bergen. De skal få introdusere seg selv. Vi kan begynne her. Jeg heter Lanne Lysand. Jeg jobber i Mail Management og har jobbet her i 8 år. Hovedsakelig i manager-delen. Har jobbet mye med festivaler, så vi har suttet opp på konserter og jobbet med arrangement. Og så har jeg jobbet med artister som Lars Vaular, Rasika og Nokamara. Mitt navn er André Stål. Jeg driver musikkselskapet Paperclip. Vi har holdt på litt over 4 år nå. Og vi er blant annet manager for Kakman & Fakka, Jakob & Gava, Kato og en rekke utlandske elektroniske artister. Fabio Enzo heter jeg. Jeg jobber som heltidsmanager for en artist som heter Boy Pablo. Jeg har gjort det i 3 år nå. Driver et partselskap som heter 777 Music, publishing-selskap og en e-sportklubb som heter 777 E-sports. Veldig bra, takk. Jeg tror jeg bare går rett på sak. Da er det liksom snakk om 12. mars og alt som skjedde. Da tenkte jeg skulle bare spørre deg først, Fabio. For jeg har jo skjønt at Boy Pablo var jo i Tyskland. Når dette skjedde. Hvordan var det for dere? Vi gjetter jo et av de siste bandene ute på turné i den perioden. Vi var mot slutten av en Europa-turné. Hadde vært litt snakk i siden dagen i forkant om at det var noen greier som skjedde. Det var jo all over the news selv da, selv om ikke folk helt visste kaliber av det. Men jeg husker spesifikt at vi satt på en kafé og så pressekonferansen til Erna og var litt sånn, ok, nå skjer det et eller annet greier som er langt utenfor vår kontroll. Vi hadde 2 stopp igjen, ble egentlig bare fortalt at de skjer ikke av venueen. Hoppet på et fly hjem og rett inn i karantene. Da er det litt sånn, det er ingen av oss som vet hvor lenge det kommer til å vare. Hva skal man bruke tiden på? Skal man chille litt? Og så begynner, vi var midt i en albumperiode. Så vi ender opp med å bare sånn der cave in. Jobbe på det vi kan jobbe på. Nico, Pablo, artisten min, flytter hjem til meg. Vi kan, går i karantene sammen. Bruker 3 uker på å utarbeide musikkvideokonsepter til albumet. Artwork, merchandise. Og ender opp med å bare sånn, det er det sommeren går til da. Bare være litt caved in, for det at man kan ikke gjøre noe annet på en måte. Så en veldig, veldig rar ting. Kveld før var vi i Berlin, og det var moshpit. Og alle var litt sånn der, dagen etterpå var litt sånn der, burde vi ha dårlig? Liksom, hva er det som kan skje liksom? Det var ingen på konserten, og ingen av oss som hadde tenkt noe på det. Før liksom hammeren slo ned og Erna var sånn, ok, nå er det lockdown, kom dere hjem. Vi var ikke sikre på om det var fly som gikk fra Berlin til Bergen. Og ja, så det er kaos. I akkurat den perioden, jeg tror det var for alle. Ja, hvordan har det vært for dere, det som har skjedd, Andreas? Ja, 12. mars ble jo en merkedag for oss. Og opp til den datoren så var det fremdeles en del optimisme med tanke på det som live-markedet og sesong og sånt. Men når den datoren kom så ble liksom alt satt på vent og på hold. Og det var mange millioner kroner som bare forsvant ut vinduet den neste uken. Så var det sånn, det ble som en realitetssjekk, sånn, hva gjør man nå? Typ da. Så etter det så har vi liksom brukt mye tid på det ting man gjerne kunne tenkt seg å jobbe med tidligere, men ikke har tid til. Og liksom prøve å finne mer solide forretningsmodeller. Som når man driver et rent management, da, så er jo kanskje et sted mellom 60-80% avhengig av hvilket management man har fra live. Da. Så da så vi liksom at behovet for å ha liksom mer rettigheter i bunnen for å ta et steg videre og kunne være sikret mot sånne situasjoner i fremtiden. Da.
Så det har liksom vært vårt utgangspunkt. Så du mener at dere kanskje har blitt mer robust fordi at dere har blitt utfordret da? Ja, definitivt. Og at liksom, man har sett at man, blir for sårbar med management-biten alene. Da. Hvordan opplevde dere det på Made? Ja, altså vi så jo bare hele festivalsommeren forsvinne, egentlig med en gang. Jeg tror kanskje det tyngste i akkurat den perioden var jo å prøve å svare på spørsmål til musikere og artister som vi ikke hadde svar på. Altså det var, var det jo en veldig stor debatt, husker jeg, i den perioden om for eksempel Force Majeure. Hvor tikket den inn og litt sånne ting. Så det var jo mye å sette seg inn i da, ganske samfunnslig, sånn som man ikke gjerne hadde jobbet med så veldig mye tidligere. Og vi så jo egentlig bare at vi bare måtte endre alle planene med en gang på artistene. Det var liksom ikke, vi kunne ikke håpe at ting ordnet seg til sommeren, rett og slett. Jeg tenkte vi skulle ta litt til på det som vi har vært litt inne på. Det her må bli utfordret og måtte tenke annerledes og prøve å finne løsninger. Dere har jobbet veldig mye digitalt og har brukt YouTube veldig mye, veldig lenge. Hvordan var det for dere at plutselig ble alt digitalt? Jeg tror det ligger noe i det du sier, Andres, med at man får plutselig den tiden og energien til overs til å gjøre de tingene som man alltid tenkt, ok, det må vi. Her kan vi tweake litt, her kan vi optimalisere litt, her kan vi ha litt mer fokus på den og den delen, om det er rettigheter, eller om det er content, eller om det er hva enn det skal være da, at man på en måte, de tingene som har ligget litt lenger ned på listen tidligere, for det at hverdagen og kaos av å være si en heltidsmanager eller en artist eller hva enn det skal være, kan fort være oppslukende nok da, spesielt i turneringssesong og sånn. Som en gang må komme ut av det og kan ta et par steg tilbake og tenke nå må vi spille på de instrumentene vi har glemt litt bort. Så kan det skje veldig gøye ting, og det er jo det man har sett hos mange. Det skjer ting utenom det vanlige. Det er plateselskap og artister som gjør ting som vi kanskje i en liksom pre-corona-verden hadde tenkt wow, der er de kjempenytenkende. Men så plutselig gjør alle noe sånt, sant? Som er en kaotisk, men veldig kul tilstedeværelse i musikkindustrien, tror jeg. Så i den tiden etter, så vi, i hvert fall i Bopalo-prosjektet, vi så på det som veldig verdifullt å vite at vi har en digital tilstedeværelse, og at fanbasen vår er tilgjengelig, og at de føler at vi er tilgjengelig, sant? At artisten er tilgjengelig. Og at man kan på en måte fortsette å utvikle den personligheten som man har lyst til da, når man er en artist og man driver et prosjekt som skal appellere til folk sine følelser og sånn veldig spesifikt for vår del, så som sagt var vi inne i en albumsyklus og holdt på å bygge opp en albumkampanje som startet i oktober når det kom ut, men at vi liksom fikk det de 8 månedene før pluss for mye av låtene sin del, men bare få den tiden til å liksom virkelig, nå er det ingen turnering, alt det er off the table, la oss sitte oss ned og virkelig prøve å bygge en albumkampanje som representerer deg som artist. Og det tror jeg ikke vi hadde fått til med en festivalsommer. Det er noe med det å resette hver gang man kommer tilbake fra tur og roe ned igjen og få en kreativ flyt. Jeg tror for mange artister sin del at dette har vært en tid for å virkelig dykke ned i kunsten sin og dykke ned i liksom utviklingen av prosjektet sin personlighet. Da. Dere har jo jobbet med flere ganske store festivalprosjekter midt oppi dette, som er løst på litt forskjellige finurlige måter. Hvordan har det vært? Det har vært veldig spennende å jobbe med digital festival. Det er jo første gang vi har prøvd det ut. Og første runden vi gjorde det, Verftet Online Music Festival, der streamet vi også samtidig som vi, altså det var live streaming. Og det nådde jo ganske stort ut internasjonalt, og da fikk vi veldig god hjelp på Music Norway og kontakter de hadde, og nådde ganske langt ut. Og senere på året, 2020, så laget vi en elektrofestival, som vi har valgt å ikke sende live da, men som vi heller skal sende, eller har sendt i opptak i ettertid da. Men bare kunne få litt muligheten til å være litt mer kunstnerisk fri med opptakene og med oppsettet. Ja.
Jeg har skjønt at det som du driver med, Paperclip, har kanskje blitt mer opptatt av låtskriving og de tingene nå når du er lockdown. Hvordan har det vært for dere å få liksom disse begrensningene? Altså, da får du jo flyttet fokuset kanskje en annen plass. Altså før koronaen så fokuserte vi egentlig mye på den publishing-biten, men liksom, når koronaen kom så fokuserte vi betydelig mer på publishing-delen av selskapet da. Så vi har signert, tror 15 writers i år da, både norske og utenlandske. Og senest for en uke siden så var det en som har platinumplate i USA, låtskriver, som flyttet til Bergen for å jobbe med oss da. Så vi liksom prøvde å liksom stimulere økosystemet for tiden etterpå også da. Jeg er bare litt nysgjerrig. Hvordan gjør dere det i praksis? Når du bare, mer som, det blir en teknikalitet, men jeg er bare litt nysgjerrig på det. Når du samarbeider med folk i USA for eksempel, digitalt. Det finnes jo forskjellige løsninger der. Jeg har skjønt at ikke alle funker like godt. Det vi vanligvis har gjort er jo at det er produsenter som har instrumentaler da, som de har laget basert på en telefonsamtale med en artist i USA. Og så tar de nye telefonsamtaler basert på det, så sender de som filer frem og tilbake. Det er det som har fungert best. Bare diskutere produkt og liksom prosjekt, fremskritt i prosjektet. Så det er liksom tilbake igjen til det glade 90-tallet. Ikke fax, det er ikke fax. Ja, det har jo vært noen som plattformer, men har det vært dårlig feedback på de plattformene der man kan sitte live? Nei, egentlig ikke. Jeg har hørt om noen som har funket, da du er liksom direkte inn og jobber samtidig. Ja, du har liksom pedal og en del sånne type plattformer, tror jeg. Ja. Det er ikke sånn dere jobber. Nei, vi har gjort mye hip-hop-ting, egentlig. Det har vært mye den arbeidsmetoden. Vi har også gjort vanlige Zoom-sessions, men det vi har funnet ut er som å sitte fast på liksom en call på Zoom i 8 timer. Liksom. Det fungerer ikke så bra. Det er veldig rart i forhold. Så det er, som ofte har vært at liksom en produsent i det ene rommet og to låtskriver i det andre rommet. Hvis det er mer for kommersielle ting. Ja. Tenkte på en ting sånn, relatert til det som jeg sa helt innledningsvis med at den forretningsmodellen altså, etablert seg liksom, gikk i oppløsning. Der alt egentlig ble flyttet over på live og mange ser på Spotify og innspilt musikk som markedsføring for live. Det gjelder jo for en del artister. Hvis du har veldig høye tall på streaming, så er det reelle inntekter da. Det er greit. Men det dette viser er jo at det her setupet og den modellen som er nå er jo veldig sårbar. Og inntektene fra streaming er jo lave. Det er jo alle visst hele tiden, men det har liksom vært greit. Nå er ikke det så greit. Hva tenker dere om det? Jeg tror at det er rart å se. Jeg har jo ikke vært i musikkindustrien så lenge, men det er på en måte, på mange måter et skifte tilbake til det store gapet mellom små og store artister. Da. Mm. Og de artistene som har et publikum hvor streaming er en ganske betydelig inntektskilde, så er det en helt annen type utfordring enn for de som ikke har det enda. Da. Og den veien opp blir mye grovere, rett og slett. Man må litt ut med klørene og tenke med seg selv og si man er en up-and-coming artist eller har et debutprosjekt, at man virkelig må ta og kunne se seg selv fra utsiden og si at det er faktisk 100 000 av andre som har lyst på akkurat det jeg har lyst på. Og veien opp dit er lengre nå enn det han var før. Jeg kan ikke få disse gigsene rundt omkring på små venues og vise meg fram på den måten. Jeg må være unik på en annen måte. Så det er et helt annet ballgame plutselig for up-and-coming-artister. Og jeg tror det er det som har vært den største utfordringen i industrien. Men samtidig også kanskje et litt svar på det at man i utgangspunktet ba om demokrati i musikkindustrien, og så fikk man liksom artister opp til halsen. Da. Mm. At det er så mange artister og så mange artistprosjekter at det er nesten umulig å holde oversikt på en måte. Mens det er noe kanskje backtracker litt tilbake til sånn det var da. At man har liksom de større etablerte og så de mindre som på en måte må kjempe på bunn. Så det er spennende å se hvordan kan de som er unge og nye i gamet komme inn og bruke erfaringen og kunnskapen av å ha vokst opp på internett og leve og bygge sin profil da. Enten om det var som privatperson før eller om det er et artistprosjekt nå, bare
komme virkelig liksom get down dirty og prøve å naile liksom hvordan bygger jeg en online presence for mitt prosjekt da. Altså det er jo noe av det som Boy Pablo lykkes med, og det er jo det har jo stått i mange artikler at ingen som helt vet hva som skjønte med den første videoen og singelen, men og denne historien har sikkert du fortalt mange ganger før, men det er litt interessant. Spesielt når alt er blitt digitalt, og du kan ikke være fysisk til stede. Det som dere har gjort, hvis du bare prøver kort forklare liksom hva dere har gjort på nett, altså selvfølgelig YouTube og andre ting. Ja, hvordan skal man begynne? Jeg vet ikke. Altså, det er derfor jeg sa kort. Ja, sant. Nei, jeg tror det viktigste man kan si om det er at allsidighet lønner seg. Jeg tror unge artister som ser seg selv i det større bildet og konkurranse som kunst og musikk har blitt, og liksom konkurransen om oppmerksomheten til folk på internett. Skal jeg gidde å klikke inn på den videoen? Skal jeg ikke gidde å klikke inn på den videoen? Skal jeg høre på denne låten? Skal jeg ikke? Det virker for meg som at de artistene, eller de teamene, eller kollektivene, eller hva enn det, hvilken format man kommer opp i på en måte, de som klarer å være mest allsidige med talentene sine, er de som lykkes mest da. Og med det mener jeg, det kan på en måte være, er man en musiker, så nerder man virkelig ut på instrumentet sitt, og håper kanskje videre til neste. Gjerne har man et lite knack for grafisk design, eller man har en veldig sånn der, en klart å uttenke seg en visuell identitet allerede. En litt sånn tankemåte som unge artister ellers, det stopper kanskje på at jeg elsker å lage musikk, og jeg er veldig god på å lage musikk, så jeg har lyst til å vise folk musikken min. Men så glemmer man at internett er audiovisuelt, da. Og at man burde legge, jeg vil si, like mye lidenskap og tid ned i det visuelle som audioen. Og det er sikkert mange som er uenige med meg, men jeg tror at det er såpass viktig å presentere musikkprosjekter med noe visuelt, at nå burde man kunne si det sånn. Ja. Det er jo en superbra sånn suksesshistorie, men hvis du snur liksom den mynten, så er det en del som argumenterer med at artister i dag må være entreprenører. Du må liksom bygge din egen karriere, du må være til stede, du må svare på meldinger, du må være på alle plattformene. Så er det jo argumentet at, ja, men hva med musikken? Liksom, får vi tid til det? Hva tenker dere om det? Er det bare litt sånn gamlis? Er det den forrige generasjonen som presterer å si dette, eller er det noe i det? Musikken er jo fremdeles det viktigste å drive av for. Også som entreprenør også, er det jo liksom ekstremt viktig å liksom se på hver artist som en business og finne brandet til deg som artist. Finne ut hva man er komfortabel med, ikke minst. Sant? Det er liksom ikke alle som kan liksom ha en presence på TikTok eller på andre plattformer. Det er noen som er mer introverte, som ikke ønsker å eksponere seg. Eksempel i samme grad som Boy Pablo har gjort med TikTok og Instagram og YouTube og de tingene der. Du blir veldig lett avslørt også, hvis du blir presset på TikTok og skal stå der og lage en video og ikke har lyst til å gjøre det. Men det er bra at internett er litt sånn, at det reflekterer på en måte, man kan gjennomskue det. Selv om det på en måte er lett å bygge opp en gimmick, men jeg tror ikke det funker i lengden da. Jeg tenker det at det med ærlighet og det å være oppriktig er noe av det viktigste i forhold til å kommunisere og bygge en artist og et brand, og det er jo veldig lett å bli bøstet på det nå, hvis du prøver å gjøre noe du ikke egentlig har lyst til eller behersker. Du sitter tross alt mennesker på andre siden. Det er liksom ekte mennesker som sitter og ser på, og man kan gjennomskue det. Og det er igjen også det sånn der, jeg tror det er en superviktig måte å differensiere seg på. Bare på samme måte som man lager ekte musikk og prøver å tenke at ok, det visuelle eller hva enn jeg skal lage, det må kunne ses på som ekte da. Jeg har tenkt på en ting, altså flere av prosjektene som alle dere jobber med er veldig sånn opp og står, og da er det, skal du under denne krisen treffe bare liksom vedlikeholde og holde ting varmt, og det kan fungere, men så er det noen artister som er sånn på vei oppover, og flere av dere har jo den type artister.
Det virker jo mer utfordrende i denne situasjonen, for da har du kanskje et lite sånn gnist, sant? Et momentum, og så plutselig så er ingenting lov, og du har egentlig ikke noen sånn her fanbase eller noen å snakke med. Hvordan opplever dere de tingene der? Ja, det er jo litt tøft akkurat den, for det blir jo en omstilling som man må, altså... Må du bare vente, liksom? Ja, nei, du kan jo ikke det heller. Nei, sant? Så det er, du må, det vi har gjort med vår ene artist er jo å fokusere på det man egentlig allerede har, og heller bygge mer der da, i den retningen. Og sette kanskje litt mer seg selv da, i front, og ikke bare musikken, men også fokusere på hvem man er, og ja, ok, hvem er denne artisten? Hva er det denne artisten mener? Og, ja. Så det fremmer litt personlighet, da, egentlig. Mm. Det er jo så det paradoks i at når alt blir digitalt, så er det også en mulighet til å komme nærmere hvis du, sånn som du sa, Andres, det er jo ikke alle som har lyst til det, og er ekstrovert, og hvis noen er mer sånn klassisk kunstner, så er jo dette, kan det være vanskelig, men det er jo klart det er en mulighet for noen. Ja, absolutt. Jeg tror at man glemmer kanskje bort noen ganger også at ekte kunst er en type presentasjon av kunstneren. Og at på samme måte som at man på en måte skal si hei, dette er meg, og brette seg åpen på en viss type måte med musikken sin, at man kanskje kan ta det steget ut og presentere seg selv som person også, da. Og jeg tror det er superverdifullt, spesielt som du sier, sant? Man har en fanbase allerede, og man vet at de er glad i musikken. Men tenk så mye sterkere det kan være hvis de skjønner storyen bak, hvis de kjenner personen bak. Man skal ikke vri innsiden ut totalt, men liksom, så langt man er komfortabelt med det, og sørge for at man byr litt på seg selv, og får fanbasen sin, og potensielt nye fans, synes jeg er både en utrolig fin ting, og har vist seg, i min erfaring, å være en av de mest effektive tingene. Nei, jeg tenkte å gå litt tilbake igjen til det her med hvordan vi jobber, og hvilke muligheter som er på en måte i fremtiden. Sånn at du snakket om det å lage musikk sammen. Jeg tenker også på, nå har jo alle blitt nødt, altså når du driver med musikk og management, så har du jo store kostnader relatert til reise, for eksempel, og den greien der. Hvordan er det, blir ting mer strømlinjeformet? Vil dere kunne ta dette med dere inn i fremtiden, og så rett og slett ha en mer sånn effektiv måte å jobbe på, en litt sånn slankere økonomi? Eller kanskje. Er det bare sånn her... Nei, men kanskje det er penger som kan brukes et annet sted, eller at man... Jeg tror det er mange som har innsett, både i vår industri og i andre industrier, at kanskje jeg ikke trenger å ta den flyturen til Oslo. Kanskje det går fint med et telefonmøte, eller et Zoom-møte, eller hva enn det er. Og at vi ser litt skifte til at man tar på en måte... Ja, strømlinjeting hadde stått litt. At det kan være minst så effektivt å bare ta den Zoom-call i stedet for å møtes. Men selvfølgelig også ikke undervurdere det, den nydelige tingen det er å være på en konferanse, eller kunne dra til utlandet og møte noen i teamet der, eller og få litt etterlengt et øye-til-øye samtale. Så det er en... jeg tror... i en postpandemi-verden at vi finner tilbake til det, men kanskje i en litt sånn begrenset format. Det blir en slags blanding på en måte. Ja, jeg tenker det er en omstilling vi måtte ha hatt uansett i fremtiden, med tanke på miljø og litt sånt. Men som du sier, altså, det er en utrolig verdi det å se folk ansikt til ansikt, og nettverket på den måten, det er jo... Det er gull verdt, det er det. Men jeg tror det blir færre flyturer til Oslo. Det blir det. Hvordan, altså når jeg har snakket med folk, så er jo de litt sånn, ok, nå kommer det til å bli bedre, dette vi er oppe i nå, men det kan jo skje en gang til. Det kan komme noe nytt. Det kan, du ser jo hvor sårbar du er. Så jeg tenker på, hva tenker dere om fremtiden på den måten at hvordan går det an å rigge seg på en annen måte, der du får en mer bærekraftig, en sterkere forretningsmodell, der du ikke blir så sårbar. Når live-greien går vekk nå, så er jo liksom dette er bare bunn ut, og vi er jo heldige som bor i Norge, sånn at folk blir holdt flytende, men uansett så oppstår det veldig store utfordringer når dette skjer.
går det an å rigge seg? Altså, det bør kanskje skje noe i kjølvannet dette. Hva tenker dere om det? Jeg tror liksom at en av de viktigste tingene som pandemien har vist, er liksom, altså hvor lite en stream egentlig har vært det. Da. Er det, som at, det er veldig lite. At det vil være et fokus på liksom, at, at folk skal betale mer for strømmetjenester, altså, sånn som Spotify blant annet har gjort allerede i Norge, har testet at folk skal betale mer. Sånn. For eksempel hvis hvis Linnea hørte på Lars Vøler 1000 ganger i løpet av, så er ikke det nok til liksom, å betale husleie for han, sant? Så det er liksom sånn for dem, de som er bak låten også, la oss si Frode, som har produsert mange av låtene til Lars, sant? Hvordan skal han få betalt også gjennom streaming, sant? Det er jo også en veldig interessant problematikk og spørsmål som har kommet opp nå under pandemien. Og særlig store internasjonale aktører har jo sett mye på det nå det siste, hva som skal annerledes for å kompensere verksavere og de som står bak operatene. Kanskje en, sorry. Nei, fortsatt. Side note, eller bygge videre på det andre siden, men det er jo kanskje en type opplysning i forbrukeren sitt sinn også, at ok, dette har jeg savnet. Jeg snakket med Per her om dagen, Kjartan Lauritsen, og han bare sånn, jeg gleder meg skikkelig til å komme tilbake på tour og komme, spille festivaler. Tenk den energien når man først står der igjen. Og man er liksom skulder til skulder med alle de andre, og man er glad i musikken, og man danser, og man synger med. Jeg tror at det er en sånn, man finner tilbake litt til den der, dette setter jeg pris på, dette er verdt å betale for. Ja. Og at det kanskje kan spille litt inn i det, den omstillingen vi snakker om da, når man skal tilbake igjen til en verden der, der liksom kjøp og salg av musikken er verdt nok da. For en artist og for låtskriverne, og at den verdien som de bringer blir liksom reflektert i summen med å få tilbake. Da. Mm. Du sa jo til meg en gang tidligere, Andres, noe som jeg synes var litt fascinerende. Du sa det at det må komme et gullrush etter pandemien. Ja. Kan du forklare litt hva du mener med det? Det jeg mener med det er jo liksom sånn at noen har vært pandemi, snakket for mine egne artister og sånt, og jeg prøvde å rigge mest mulig for høyest mulig etterspørsel på de artistene etter pandemien, og liksom holde et høyt aktualitetsnivå, og uten liksom å spille små tullekonserter som liksom vanish out the brand, da. Bare for penger i nulege. Du tenker mer som penger i fremtiden. Det er en sånn trykktank, liksom. Ja, en sånn trykktank som bygger seg opp. Nettopp, jeg skjønner. At liksom, det først kommer tilbake igjen på veien, og folk ikke har sett artisten, og de har sluppet mye musikk jevnt over lengre tid, så vil etterspørselen være såpass stor at gullrushet vil komme. Ja. Hva man kan gjøre da for, eller liksom hva type ting man kan gjøre for å skape det vakuumet da? For det, jeg føler det er en av de største utfordringene for artister, å skape den egen verdt mer. Skjønner du hva jeg mener? Jeg tenker det som, jo mer musikk man slipper, og jo mer aktuell man er, så lager nye merchlines, måtte være kreativ for hvordan man kan liksom holde fansen engasjert i ditt produkt, da. Ja. Så kan man liksom klare å bygge en etterspørsel på andre plattformer enn liksom live-scenen. Da. Mm. Men det går også an å gjøre symbiotiske ting mellom live og streaming og andre ting. Da. Mm. Selv for DJ'er som vi har jobbet med, så har vi liksom sett at vi har klart å bygge mye etterspørsel for de gjennom liksom ha et par YouTube-set, sant? Mm. Jeg føler sånn at eksponere DJ-set er annerledes enn å eksponere en live-konsert. Mm. For hvert DJ-set er jo unikt. Ikke sant, Vegard? Jo, ja. Klart. Ja, det er en annen type utfordring. Ja. Det er sant, ja. Jeg tenkte, vi snakket i sted om nye artister, og jeg i min jobb snakker jo en del med folk som er helt uetablert, liksom på vei et sted. Jeg merker at det er ikke så veldig lett nå. Samtidig så det finnes mye muligheter, fordi at du kan ha små konserter sånn, med lite publikum og så videre. Men jeg tenkte at vi, dere har jo masse erfaring, dere som sitter her. Hvis vi skulle prøve å komme med en sånn liten bruksanvisning eller tips til unge folk som har store ambisjoner og føler at de er på vei et sted akkurat nå. Hva kan det være hvis du skal prøve å
Altså det er jo så mye støy. Mm. Hvordan skal du nå gjennom støyen nå? Mesteparten av støyet er andre som jobber hardere enn deg, tenker jeg ofte. Og jeg tror at det kan være... Jeg har lyst til å se noen unge norske artister i øynene og si at vi er superprivilegiert. Her vi kan sitte og søke om støtte, og vi kan flyte fortsatt selv om ting er litt vanskelig. Så glemmer man at nå snakker jeg om prosjekter som har internasjonal appell da, i mindre man lager musikk på norsk, men at man glemmer at det er et så stort game, og så konkurransebasert om man liker det eller ikke. At man glemmer, ok, jeg må faktisk jobbe drithardt for dette. Og det kan ikke være en sidehobby, og det kan ikke være et hobbyprosjekt i det hele tatt. Man må liksom get serious igjen da. Og jeg tror at denne perioden har vært sånn den ultimate testen på det. Og så litt det jeg snakket om tidligere med å prøve å pushe deg selv til å være allsidig. Prøve å få flere talenter, for jo flere talenter du har, jo lettere er det for et plateselskap eller et team eller noen som sitter i posisjoner de kan gi deg en mulighet eller gi deg et løft i karrieren din til å si, ok, dette er et prosjekt vi har lyst til å jobbe med. For at jeg ser at du klarer dette selv og dette selv og dette selv. Og det betyr for deres del at selv om vi kunne hjulpe deg med dette, så kan vi heller fokusere på det vi er aller best på. Og putte energien vår inn i det, og så har vi roen på at du klarer låtene selv, du klarer artworket selv, du klarer musikkvideoer, du har ideene, du har bygget opp universet litt selv. I hvert fall ta steg i den retningen da, mot å være en artist som ja, rett og slett bare har flere aspekter ved seg. Det gjør en mye mer attraktiv som et prosjekt, tenker jeg. Mm. Hvis du ser på artister som slipper musikk på norsk nå, da, sikkert en del av seerne som gjør det jo også, så har jo liksom synergier liksom mellom radio og streaming og de andre plattformene, så de cross-pollineringseffektene er liksom helt fraværende. Så man ser det som norske artister underpresterer voldsomt nå på streaming, fordi folk kjenner ikke til låtene på Spotify, for det er ingen kanaler som måtte direkte kommunisere, og er det Discovery Platforms tidlig nok, sånn som radio var tidligere. Så jeg tenker at hvis du er ny norsk artist på norsk, så tror jeg det er veldig viktig å være kreativ innenfor norsk føler, hvordan man skal klare å nå ut om det er liksom på nye digitale plattformer, eller andre ting. For jeg merker at nå de siste 2-3 årene, det er ikke så mange nye norske artister som har klart å etablere seg i det hele tatt. Nei. Det er et helt annet klima. Vet du hva du tenker om det, Linnea? Vi har Maria, da. Ja. Hun har jo gjort det veldig bra i år med album. Og, ja. Ja. Så, men jeg tenker jo veldig mye på det med å komme seg gjennom støyen som er, og der synes jeg det er veldig viktig for unge artister å fokusere på de områdene som er interessene dine også. Fordi ditt publikum reflekterer på hvem man er som artist veldig ofte. Det ser man jo veldig godt med for eksempel med Aurora. Altså hennes publikumsskare er jo... De på en måte speiler seg veldig i hvem Aurora er som person, veldig miljøinteressert, og er liksom del av den hennes bevegelse. Da. Og da tenker jeg at som artist så må man gjerne dyrke de sidene med seg selv. Og det er jo der også man vil finne publikummet sitt. Så absolutt oppsøk dine egne interesser på nett. Og ja. Det handler litt om å være på en måte oppriktig, det er også personlig og autentisk. Og det merker du med Boy Pablo også, at du kommer ganske nærmt han, og du føler at du blir kjent med han. Sant? Han er jo veldig god. Og, han slipper deg innpå på den måten at det blir personlig, føler du. Og det er nok en veldig stor styrke, og det er jo ikke så veldig lett. Nei, men jeg tror det er et supergodt poeng, akkurat det med interesser. For det at det er så sykt mye lettere for en artist å sitte seg ned og gjøre noe som de har en interesse for som menneske fra før av, versus å prøve å hive seg ut i noe nytt. Så å dyrke interesser tror jeg er en superkul ting. Vi hadde et øyeblikk her tidligere i år
Men det var kanskje i 2019 faktisk. Der vi skulle slippe en single, og så valgte vi å kjøre, Nico elsker FIFA, han spiller masse FIFA. Så vi kjørte en stream der vi spilte FIFA mot fans, og hadde en stor turnering og greier. Og snakket litt om låten, men ikke mye. Og der var på en måte poenget hovedsakelig at nå sitter fans, i stedet for å sitte og ha en Q&A eller på en måte at de må grave ut noe, så sitter de og ser på han gjøre noe som han er glad i å gjøre. Og ser på en måte den siden av han da. Og jeg tror at det, om det, hva enn det er da, at det er en ting som man kan bygge videre på, og liksom maler man, så kjører man en Bob Ross-sending liksom, og så en stream etter hvert. Liksom at man gjør et eller annet som er litt sånn der, ok, nå kan vi se artisten, ikke bare i studio eller på scenen, men å se de i et miljø som de, der de trives, og på en måte ja, klarer å utfordre seg på sine interesser. Mm. God poeng. Da får jo det være avslutningen, tror jeg, at folk må prøve å være personlig og autentisk og gjøre ting de liker selv, for da er det lettere å jobbe med det og putte masse energi inn i det. Så vil jeg bare takke dere for at dere kom, og så vil jeg takke dere for at dere så på.